I dag skal jeg snakke med Kjetil, som skal fortelle om hvordan han opplevde å ha en pappa som gradvis endret seg uten at familien visste hvorfor. Hvordan det preget hans ungdomstid, og hvordan det var for han å forsøke å holde dette skjult. Hans hardtarbeidende, omsorgsfulle pappa, som alltid hadde vært så presis og organisert, begynte å komme for sent og glemme både hvordan han hadde lagt ting og ting han skulle gjøre. Det tok nesten 7 år før familien fikk en forklaring på endringene. Da fikk pappaen diagnosen Alzheimer. Jeg heter Celine, og jeg var 14 år da min pappa fikk en demensdiagnose. Jeg er sykepleier og jobber i aldring og helse. Og i denne podcasten snakker jeg med unge likepersoner fra Nasjonalforeningen for folkehelsen, som selv har hatt en forelder med demens. Demens er ikke en sykdom, men en tilstand som følger av mange ulike sykdommer eller skader i hjernen. En demenssykdom fører til endringer på blant annet hukommelse, språk, personlighet og evnen til å fungere i hverdagen. Sykdommene utvikler seg og blir gradvis verre over tid. Og fordi det er ulike sykdommer som fører til demens, og vi alle er forskjellige, vil demens utarte seg ulikt fra person til person. Selv om de fleste som får demens er eldre, finnes også personer som får demens på en tid i livet hvor de har barn i ung alder. I denne episoden forteller Kjetil sin historie, og deler sine opplevelser av hvordan det var da hans pappa fikk demens. Det er ingen fasit på hvordan det oppleves å være pårørende. Om du hører på denne episoden og selv har en forelder med demens, kan det hende du kjenner deg igjen i noe av det som fortelles i episoden. Men fordi demens utarter seg forskjellig fra person til person, og vi alle har forskjellige måter vi opplever ting på, kan det også hende at det er noe du ikke kjenner deg igjen i. Jeg håper likevel at du etter å ha hørt episoden vet at du ikke er alene om å ha en forelder med demens. Hei, Kjetil. Så fint at du ville komme hit og dele dine erfaringer med det å ha en forelder med demens. Ja, det skulle bare mangle. Og i dag så skal vi jo snakke aller mest om dine erfaringer med å ha en pappa som har demens. Men jeg er jo litt nysgjerrig på hvem pappaen din var også før han ble syk. Hvem var han? Ja, faren min før han ble syk da, sånn som jeg kjenner han som person. Nå har jeg bare ganske tidlige minner, men de mener som sitter best da, om min far. Det var jo at han var mye hjemme. Han var en av de få i Norge som faktisk klarte å drive et eget selskap fra hjemmekontoret, allerede før alle vi begynte på hjemmekontor nå for tiden da. Jeg husker når jeg var veldig liten, så var han første fyren i nabolaget som fikk seg datamaskin. Da var det allerede sånn super luksus, og det var en sånn gammel greie med Windows 95 med internett, og det var fancy greier på den tiden liksom. Så nei, han var veldig rolig kar. Min mor jobbet veldig mye, så det var som oftest etter at jeg hadde grene i dørkranken når min mor skulle kjøre hjemmefra, så var det meg og min far hjemme. Og dette han klarte å oppdra meg alene mens min mor var ute og jobbet, samtidig som han hadde egne saker å holde på med, det var ekstremt mye respekt av. Til tross for det, midt i dagen så gikk vi ofte tur og så videre, og mye av de tingene som jeg er ganske stolt av meg selv som person i dag, det har jeg fra min far, egentlig, før han begynte å bli dårligere da, sånn som han er nå. Og når du var sånn rundt 13-14 år, så begynte jo pappaen din å endre seg. Hvordan ble han da? Eller hva var det du merket? En av hovedtingene til som var sånn spesielt med min far da, var at han var ekstremt organisert. Han hadde alltid full peiling på alt, og når vi skulle reise så var det helt ekstremt, for han hadde full kontroll på pass og alt mulig rart. Han kunne nesten alle flyovergangene på flyplassen uten av nøyaktig hvilken gate og alt mulig hva flyet vårt skulle fra. Og det hadde jo han også i arbeidslivet. Så det var jo det første jeg begynte å merke med han, når han ikke visste hvor han la fra seg ting, og så videre. Eller hva han gjorde dagen før. Han, mange ganger han gikk, vet du, det er normalt når du går inn i et rom og du glemmer hva du skal gjøre der, men
Jeg begynte å merke det når han absolutt gikk inn i alle rom. Det var mange ganger han alltid valset inn i rommet mitt og skulle spørre meg om et eller annet, men så glemte han det på veien inn, og så går han ut igjen akkurat som ingenting skjer. Tilbake da så tenkte jeg ikke noe særlig stort over det da. Men det merket også at for eksempel avtaler og så videre, tidspunkt og sånn på dagen, så var han alltid et presis, han var helt presis. Han kom aldri et minutt for tidlig, et minutt for sent, han var på en måte på minuttet da, så var han der. Så det var på ungdomsskolen når han fortsatt jobbet hjemme da, sant, og min mor var fortsatt ute og jobbet, så hadde jo han tid til å hente meg hele tiden. Så han hadde jo egen bil og hele pakken. Så han kom alltid presis, og jeg fikk alltid melding midt i timen, husker jeg da, for hvis læreren ikke ville slippe oss ut i tide, for da sto han nede på parkeringsplassen og ventet. Men nå har jeg virkelig skjønt at her er det et eller annet rart som skjer. Det var når han kom en time i forveien, og jeg fikk melding en gang midt i lunsjpausen på skolen at nå sto han nede på parkeringsplassen og ventet. Men første gang han gjorde det, så tenkte jeg ikke så mye over det da, men at han begynte å gjøre det hver dag på rad, og at det ble til en sånn vanesak. Jeg trodde at det var et eller annet han slet med. Jeg fikk aldri vite hva det var, for han virket jo helt normal. Det var ikke noe dårlig humør eller noe sånn i den duren, men hvis jeg kan se på det tilbake da, med den hjernen jeg har i dag, da, så vil jeg egentlig sagt at det er en av de tidligste tegnene til at her er det et eller annet som ikke stemmer. Selv om Kjetil og familien merket at pappaen hadde begynt å glemme mer, så skulle det ta lang tid før de fikk en forklaring på hvorfor. Det tok flere år før de fikk vite at pappaen hadde en demenssykdom. Jeg visste ikke hva det var i begynnelsen, da, men min mor hun tulte alltid med at folk var senil og at folk var demens hvis de var glemsk og surret mye og sånn. Så vi begynte jo bare å si det som en spøk, egentlig. Og jeg sa jo det som en spøk i begynnelsen, men jeg visste jo ikke at det var noe alvor bak det, sant? Foreldrene mine skilte jo seg midt i slutten av barneskolen i tillegg, sant? De var jo separert på papiret, men min far bodde jo fortsatt hjemme hos oss, helt til han klarte å finne et sted for seg selv. Nå skal jeg ikke gå helt detaljert på grunnen til at de skilte seg da, men min mor og min far hadde fått seg et godt forhold til tross for at de ikke var på en måte på papiret gift lenger. Sant? Men min far, han var emosjonelt, så var han på en måte der hele tiden, og han var en tålmodig kar, og han gjorde ikke noe særlig stort ut av seg. Det var ikke noe drama hjemme, selv om de var skilt på en måte, eller under skilsmissen så var jo det en god del drama, men ikke etterpå, sant? Men når de hadde fått papirarbeid ferdig, så var det greit, sant? Men det var etter at han flyttet ut da, og fant sitt eget sted, så da trodde jeg at... Hvor gammel var du da? Da var jeg sikkert... Jeg tror det var i 10. klasse. Jeg tror jeg fylte 15. Mm. Sant? Da holdt jo han på å... Jeg husker vi måtte hjelpe han med å flytte ut. Da. Så han har funnet seg en leilighet litt lengre ute på landet. Veldig greit sted å bo der. Fine naboer og alt det der. Men... All hentingen, da det sluttet jo, sant? For at nå bodde jo han et annet sted, sant? Så jeg begynte å gå hjem derfra da. Så det var ørepluggen i ørene, og så dro jeg hjem, eller gikk hjem. Men det var merkelig, for at når jeg kom hjem, så etter at han hadde bodd for seg selv en god stund, så kommer jeg hjem, og så ser jeg min far jobbe ute i hagen, da, i huset hvor jeg bodde nå med min mor og lillebror, akkurat som om ingenting skjedde. Han kom seg ikke inn da, for han hadde jo selvfølgelig ikke nøkkel, men den hadde jo han tydeligvis, ifølge han, glemt et eller annet sted. Og han var så lettet for at jeg var hjemme, sånn at jeg kunne låse han inn, selvfølgelig. Sant? Men det var et eller annet som ikke hengte på grep, for han bodde jo ikke der lenger. Sant? Og jeg spurte, skal ikke du være hjemme hos deg selv? Hva som skjer? Vi skal jo ikke være med hverandre før i helgen, noe i den duren, sant? Ja, og da, hva mener du? Han ble helt forbi. Han visste ikke hva han skulle svare, liksom. Det var akkurat som om han aldri hadde flyttet ut i hodet hans.
altså med tanke på ungdomsårene da, så følte jeg mer, hva skal jeg si, du blir egentlig revet i to retninger. For det, du har jo alle vennene dine på den ene siden, og så har jo du din far på den andre siden. Så for min situasjon, så siden jeg ikke visste hva som skjedde med min far, så hadde jeg på en måte ikke noen forklaring å gi til mine venner heller da. Jeg kunne jo ikke si at min far hadde demens, for jeg visste jo ikke om han hadde det på den tiden, og, da, og slik også, så ville de forstått, sant? Jeg kunne jo sagt at han oppførte seg rart og lignende og sånn, men fra deres øyne så ville jo det bare sett ut som det er sånn han er standard da, at han er et sånt, at han er en sånn type, sant? Og ungdommer, de river jo hverandre løs når de finner ulikheter hos hverandre. På ungdomsskolen for eksempel, så det med at han for eksempel begynte å hente meg en time for tidlig, eller to timer for tidlig, det begynte jo å bli en greie for de som gikk tidlig, sant? For det, mens jeg satt i klasserommet, så gikk jo en høy med elever forbi bilen, altså mens jeg satt der inne og ventet. Og det er jo en god del sladder som går, og nå skal jeg ikke gå inn i detaljene hva det gjelder da, sånt. Men når du ser samme fyren bare sitte utenfor på parkeringsplassen, du vet jo ikke hva han gjør da, sånt, for du kjenner jo ikke personen, sånt, så du kan jo tenke alt mulig rare greier. Sånt. Så ja, nei, på ungdomsskolen, det var tøffe tider da. Og så gikk jo årene, og det tok jo ganske lang tid før dere fikk demensdiagnosen, eller fikk beskjed om at det var demens da, som pappaen din hadde fått. Så du gikk jo også på videregående uten å vite egentlig hva som var årsaken da, til at pappaen din begynte å endre seg. Og hvordan var det når du gikk fra ungdomsskolen, hvor du opplevde kanskje at folk poengterte det at ja, pappaen din har blitt litt annerledes, og over til videregående, hva skjedde da? Ja, altså på slutten av ungdomsskolen, sånn, så hadde min far, han, altså i begynnelsen så tenkte jeg ikke så mye over det, men på slutten av ungdomsskolen så tenkte jeg ekstremt mye over det, og alle kommenterte på det, og ja, det var bare så mye rykter om det da, sant? Folk skjønte jo ikke hva som skjedde, og ungdommer, de liker jo å rive fra hverandre folk som ikke henger med normen, kan du si. Sånn, så det var, ja, folk syntes det var rart, og folk syntes det var, ja, ekkelt. Og jeg fikk kommentar på alderen til min far, og kommentar på aldersforskjellen mellom min far og min mor, og det var virkelig det som sårte da. Sånn, og jeg skjønte jo at, ok, nå er det min far som er grunnen til at jeg ikke får oppnå det jeg ønsker meg. Jeg hadde jo lyst til å passe inn, liksom, sant? Jeg hadde lyst til å være en del av gjengen, og så videre, sant? Og det var det jeg aldri følte at jeg fikk til, for det ble alltid poengtert ut, og det er sårt hele tiden, sant? Samtidig så visste jeg også at det er jo ikke hans feil, at sånn er sånn. Så det ble liksom en sånn dilemma. Så når jeg begynte på videregående, da, så det var da det dilemma virkelig begynte å tre i kraft, da, sant? For det at noe valgte jo jeg med vilje å begynne på en videregående skole som var langt unna ungdomsskolen min. Jeg tror jeg brukte sikkert en time med buss å gå, bare for å komme til videregående. Men det var ingen problem, liksom. Det var 100% verdt det, sant? For det, de folkene på videregående som jeg ble kjent med når jeg begynte der, da var det ekstremt god stemning. De ble ekstremt gode venner, liksom, sant? Og så, men valgte du da den videregående skolen fordi de ikke visste hvem du var fra før? Ja. For å komme deg unna? Det var faktisk liksom en av hovedgrunnen til jeg valgte den videregående skolen. Fordi at ja, alle kjente til min situasjon. Og det var til og med på ungdomsskolen tilbake her hvor jeg bor, da, så gikk jo det så ille at fikk til og med kommentarer fra folk jeg aldri møtt dem før i hele mitt liv, liksom. Og de kommer bort til meg og spør, er du Kjetil? Og jeg bare svarer, ja, hva da? Og så bare snur de seg og går, og så ser de så, det var bare så ekkel følelse, skjønner du hva jeg mener, sant? De ryktene spredde jo seg til andre ungdomsskoler, og hei, og det var så krise, sant? Så jeg kjente jo virkelig på det som en, altså som en 15-16-åring, at, nei, jeg kan ikke liksom
jeg kan ikke fortsette på dette området når alle nye folk jeg møter liksom ser på meg med sånne fordommer som jeg ikke har kontroll over, da. Sånn. Så da var jo liksom dilemma jeg fikk på videregående, det var, skal jeg beholde, skal jeg si, fortelle de om min far og at han oppfører seg rart og sånn og sånn, eller skal jeg bare gjemme det helt, sånn, så kan de bli kjent med meg sånn som jeg, sånn, ja, jeg kan by på det beste av meg selv, sånn, og så kan de... Hva valgte du da? Nei, jeg ville jo selvfølgelig passe inn, jeg ville jo ha venner og så videre, sant? Så jeg skjønte jo fra ungdomsskolen at nei, min far, han kommer jo til å, eller nei, den situasjonen rundt min far, sånn. Men en gang de får vite om han, jeg bare tenkte på den tiden at ja, da kan du bare glemme det, sånn. Men hvordan var det da på en måte å holde på den, kall det hemmeligheten da, og prøve å skjule hvordan disse endringene som pappaen din hadde og den situasjonen du hadde hjemme? Det var liksom det at, ok, jeg må passe på min far, for det, min foreldre er skilt, sant? Min mor, hun ville jo ikke... Eller hun visste jo ikke hva jeg gikk gjennom, sånn, så hun så ikke ansvaret i det. Sånn, så jeg var bare meg rundt min far, og jeg måtte besøke han en gang i uken. Det var plikten jeg følte. Da, sånn. Og når jeg gikk derfra, mens jeg var en 16-17-åring, sånn, første året på videregående, så begynte jeg å bare... Det begynte å tære på deg, for det ble veldig trist å se han sånn. Så plutselig, jeg kunne ikke snakke med noen om det heller. Av de som jeg stolte på mest. Så det gjorde virkelig vondt på den tiden. Mm. Men var det sånn at du kom til et punkt da hvor du bestemte deg for å fortelle dem om deg likevel? Nei, ikke gjennom videregående. Men, nei, så du holdt på hemmeligheten hele videregående? Jeg holdt den på gjennom hele videregående, ja. Så det var liksom, det var en periode på videregående hvor jeg gikk gjennom en sånn her fase, en sånn her trist fase. Og jeg fortalte fortsatt ikke hva det gjaldt, liksom. Men men hva sa du da? Hvis folk spurte om pappaen din, jeg tenker sånn, det er jo litt sånn typisk i sånne sosiale settinger uansett, at man spør jo sånn, ja, hva gjør foreldrene dine, eller... Ja. Nei, vet du ikke, hva sa du da? Jeg sa masse rare greier. Jeg sa at ja, på videregående, min far var jo mye i utlandet, sånn, når han var ung da, så jeg bare sa, ja, han er i utlandet, og jeg ser han ikke så ofte, så sa jeg, jeg ser han sikkert en gang i uken, sånn, så jeg løy ikke da, men jeg holdt liksom bare detaljene vekk, sånn. Jeg sa liksom at, ja, jeg prater jo, jeg er glad i min far, vi har godt forhold, men jeg ser han ikke ofte, sant? Så jeg bare lot de finne ut resten selv, ikke det at han var syk da, men dikte opp sin egen forklaring på det egentlig, da. For jeg ville egentlig ikke snakke med de om det i det hele tatt, sant? Nei, men jeg kan jo se for meg at du på en måte, som du sier selv, og du mister jo litt den støtten da, som du kunne fått fra vennene dine. Med å snakke om det som var vanskelig, ja. Samtidig som dette her også var jo før du visste at han faktisk hadde en sykdom. Du visste jo heller ikke selv hva det var enda. Ja, det var jo det, for det, altså, hva skal jeg si til det, liksom, min far, han oppfører seg som en tulling, han bor i en, ja, han klarer ikke å ta vare på seg selv, han klarer nesten ikke å ta vare på seg selv, sant? Jeg kan ikke si det til de, sant? Og jeg var sånn, i min situasjon, så jeg er en type som lærer av erfaring, sant? Og den erfaringen jeg hadde fra ungdomsskolen, det var jo at, ja, med en gang de får vite om min far, så kommer alle de folkene som jeg har fått så god kontakt med, de bare kommer til å stikke, sant? Og det var sånn som skjedde på ungdomsskolen, sant? Det begynte godt der også, sant? For min far, da var han fortsatt frisk i en viss grad, sant? Men jo mer han ble dårligere, jo mer begynte de å distansere seg. Jeg vet det. Ungdommer, de synes jo, foreldre er jo en big deal for dem i den alderen, sant? Så når foreldre begynner å tulle, så prøver jo de å ha så lite, sånn som jeg har opplevd da, involvering i det akkurat. Det tok 6-7 år før pappaen til Kjetil fikk diagnosen Alzheimer. Det kan ta lang tid før yngre personer med en begynnende demenssykdom får stilt riktig diagnose. Årsakene til dette er nok sammensatte, men en grunn er at demens er mye sjeldnere hos yngre enn hos eldre personer.
Derfor er ikke demens det første en tenker på når personer under 65 år begynner å endre seg. Men det tok jo da litt tid fra pappaen din begynte å endre seg til han fikk en demensdiagnose. Hvordan var det for deg da å bli fortalt at, det var den sykdommen han hadde, at det var det som var forklaringen? Ja, for meg så var det, skal jeg være helt ærlig, så var det den lettelsen. For nei, jeg skal si, min far har vært veldig rolig sånn emosjonelt sett. Han har på en måte, eller emosjonelt og emosjonelt, da, han har jo vist mye følelser, sant? Men når han har vært trist og sånn, så vet du det da. Han viser følelsene sine, sant? Men så du vet hva som går gjennom han. Men det der var jo midt i en hard periode også, for det var jo mye andre greier som skjedde, sant? Så det at å kaste en demensdiagnose opp i hele pakken, det er på en måte, det forventer du ikke. Sånn, så når jeg så på det på den tiden, så tenkte jeg jo at ok, da har jeg aldri sett han oppføre seg sånn her før. Det må være fordi han er sikkert helt knust inni seg, eller han er bare lei seg, tenkte jeg da, sant? Men jeg har aldri sett han være sånn når han er lei seg, sant? At han gjør sånne rare ting. Sånn som jeg så på det, så har jeg jo sett det fra film, for eksempel. Sånn. Folk gjør rare ting, for de vil ikke vise følelser, men du ser jo det likevel på handlingene de. Sånn. Så det var sånn jeg tenkte på det da. Sånn. Så når jeg var med han i løpet av de siste perioden i 15-16 årene, rett før jeg skulle på videregående, sånn, så tenkte jeg, så trodde jeg at han var seriøst, at her er det et eller annet han går gjennom, sånn, som jeg ikke er klar over. Og jeg klarer ikke å finne ut av hva han går gjennom heller, sant? Men når med en gang han fikk den sykdommen, så skjønte jeg med en gang at ja, ok, det er min gamle far. Han var visst ikke så lei seg eller opprørt som det jeg trodde. Han var bare syk, og det var derfor han gjorde de tingene, sant? Så det var på en måte en ganske lettelse for samvittigheten også, da, sant? For jeg trodde han seriøst var opprørt, og at han trengte noen, sant? Så da tærer jo det veldig mye når han på en måte, ja, når jeg føler at han har behov for emosjonell tilstedeværelse av meg, for eksempel, at jeg må være der for han hele tiden, sånn. Så det var jo den lettelsen når vi fant ut av det. Hvordan forholder du deg til den sykdommen og pappaen din nå da? Hvordan synes du det er nå, og med demens og venner og sånn? Klarer du å dele det med andre nå da? Per i dag liksom? Ja, jeg har jo vært på TV om det. Så nå sier jeg det rett sånn som det er, sant? Så den forklaringen, den diagnosen, den har jo også hjulpet meg veldig mye da, sant? Følte liksom at nå kan jeg faktisk være ærlig, sant? Og du blir ganske sliten i hjernen da, av å holde noe så stort unna, sant? Men det var på en måte, nå kunne jeg bare slippe taket og bare si det sånn som det var. Det var ekstremt god følelse, og jeg fikk ekstremt mye bra respons. Det var mye skryt, det var mye ros, sant? Fra folk som jeg ikke trodde kom til å reagere i det hele tatt, sant? Så det var en ekstremt positiv overraskelse. Kjetil er ung likeperson i Nasjonalforeningen for folkehelsen. Unge likepersoner er personer som selv har opplevd å ha en forelder med demens, og som ønsker å hjelpe andre i samme situasjon. Disse unge likepersonene har gjennomgått kurs i forbindelse med rollen, og har taushetsplikt. En viktig del av denne rollen er å gi råd og hjelpe andre i samme situasjon. Det var først da Kjetil deltok på helgekurset «Tid til å være ung», at han begynte å tørre å være åpen om pappaens demenssykdom. Tid til å være ung er et landsdekkende helgekurs for unge pårørende i alderen 18-30 år, som administreres av Aldring og helse. På kurset lærte han mer om sykdommen, og traff andre i samme situasjon, som fortalte om mye av det samme som han opplevde. Det var etter deltakelsen på dette kurset at han i etterkant ønsket å bidra som likeperson, og være en ressurs for andre i samme situasjon. Det var litt sånn kult da, at du som gikk fra å liksom ikke snakke om sykdommen til pappaen din, eller sånn, åh ja, disse endringene, sånn, til plutselig å liksom, ja, stille opp på TV og gi råd til andre, og liksom stille opp som en ressurs da.
Ja, nei, men det er en drastisk endring. I begynnelsen, sant, når han fikk diagnosen, så visste jo jeg egentlig ikke noe om hva det var for noe. Sant? Men jo mer og mer jeg visste om det, jo mer hadde jeg lyst til å være åpen om det. Sant? Så det jeg har merket, nå som jeg har jobbet med likeperson, så er de jeg pratet med, sant? Det er mye barn jeg har pratet med, mye ungdommer jeg har pratet med, sant? Og de fleste har en god forståelse av hva det er. Jeg har merket at det er de som på en måte ikke, det er de som har en god forståelse av hva det er, som de er mer åpne om det enn de som ikke har en særlig god forståelse. Sant? Så det er på en måte de to tingene som ja, som jeg har lært og som har påvirket meg da. For det har jeg jo selv merket med min egen erfaring, men når jeg fikk se de andre, så skjønte jo jeg at ja, der er jo det er faktisk en positiv endring. Altså, hele den likepersons for, altså, opplevelsen for meg da, eller på en måte arbeidet mitt da, som likeperson, det begynte jo egentlig med at jeg ble puttet på av min mor faktisk, så ble jeg puttet på et sånn kurs for ungdommer som hadde foreldre med demens. Og jeg tenkte, du var på tid til å være ung? Ja, jeg var på tid til å være ung i begynnelsen. Og det var min mor som faktisk tvang meg på å være med. Jeg er med på det kurset da. Sant? Men jeg tenkte jo at nei, det er jo et engangstilfelle. For min del. Jeg kunne ikke forestille meg en annen ungdom i Norge som seriøst hadde en far eller mor med demens. Jeg kunne ikke forestille meg det i det hele tatt. Det var så fremmed for meg. Sant? Men jeg dro likevel. Men det var når jeg var der. Da var det en helt syk opplevelse. Å bare høre på andre sine historier. Da. For de fortalte jo ting som var nesten helt likt som jeg hadde opplevd. Sånn, med min far, det fortalte de om sin mor, det fortalte de om sin egen far, og det var litt av en opplevelse, men jeg ville jo ikke dele, jeg husker på det kurset, jeg ville egentlig ikke dele noe særlig, for jeg følte ikke at det var relevant liksom, for at det var jo, sånn som de opplevde det, det var jo fortsatt fremmed for meg at andre folk kunne ha samme situasjon, sånn, men det var jo mer jeg fikk lære om hva sykdommen innebærte, og at det faktisk er en sykdom. Det er ikke sånn de er som person, på en måte, sant? Så da, det var da jeg begynte å bli mer åpen om det, sant? For det at før så måtte jeg jo forklare hvordan min far var, som om det var hans feil at han var sånn. Det er en av de største endringene, men nå kan jeg faktisk fortelle det på en måte på en faglig måte. Og det var jo da etter at du var med på dette kurset, og at du ble like person som sagt, og da har både møtt og snakket med andre som har en forelder med demens og er en støtte for de. Hvilke råd vil du gi da til andre ungdommer som står i den situasjonen du stod i og ikke vet helt om de skal dele det med vennene sine eller hva de skal si? Nei, altså råd. Altså basert på erfaring, sant? Så var jo en av grunnene til at jeg ikke ville dele det med de, det var jo da at jeg hadde jo også lite forståelse om hvorfor min far oppførte seg sånn som han gjorde. Sånn. Samtidig så hadde jo jeg ikke, etter at han fikk diagnosen også, sånn, så visste jo jeg ikke hva det innebærte, sant? Så jeg hadde jo fortsatt lite forståelse for det, sant? Men det eneste jeg visste var jo at det var derfor han oppførte seg, sant? Men hvis jeg skulle på en måte gitt et råd til de som var i min situasjon rundt det, sant? Så hvis jeg ser tilbake på det, så hadde det vært en så mye mer annerledes situasjon hadde jeg faktisk bare vært 100% ærlig og åpen om det i begynnelsen, sant? Selvfølgelig så dømmer jo ungdommer, sant? Selvfølgelig så går jo det fortsatt rykter, sant? Men det gjorde jo det uansett, sant? Men det fine med å være åpen om det i det minste, sant? Det er at du kan ærlig talt bare stå bak det, og det er sant, sant? Det er i hvert fall den ærlige historien, og du slipper kanskje å holde på den hemmeligheten. Ja, sant? Altså allerede bare når jeg var åpen om det, sant? Det var jo selvfølgelig helt fantastisk at jeg fikk så god respons som jeg fikk, sant? Og fortsatt får så god respons som jeg får, sant? Men etter at jeg har pratet med veldig mange unge,
sant? Etter at jeg jobbet som like person, så har jeg møtt faktisk en god del som har vært åpen om det fra begynnelsen, mm. og har faktisk allerede nede i ungdomsskolen har fått god respons, både fra med en gang læreren har fått vite om det, med en gang vennene, venninne har fått vite om det, sant? Så har de på en måte vært en støttespiller for dem, sant? For det at de vet i hvert fall hvorfor det hvorfor de har det sånn som de har, og det beste av alt er jo at hvis de har det dårlig med foreldren sin, sant, eller moren eller faren sin, på grunn av sykdommen, sant, så har de en god del andre de kan støtte seg på også, sant. Det hadde jo jeg ikke da, det var jo bare meg mot verden, sant, og på grunn av den dårlige erfaringen som jeg hadde på ungdomsskolen, så valgte jeg å holde det sånn, sant. Jeg tør jo ikke risikere at det kommer til å bli verre, sant? Men når jeg faktisk har fått sett på at andre sine historier, sant? Mm. Som fortsatt er på ungdomsskolen til den dag i dag, at de har hatt et helt annet resultat, altså majoriteten av de, sant? Mm. Har hatt en helt annen reaksjon enn det jeg trodde og det fryktet på den tiden. Så, så det å være åpen, som du sier, gir jo både, ikke sant, en støtte, at man har noe man kan prate med som vet hvertfall litt om hva man går igjennom, og at man ofte så er jo folk greie, ikke sant, og prøver å skjønne og kan være en støtte, så ja, som du sier. Det er jo helt riktig, så lenge folk så nå, vet. Ja, det er jo akkurat det, sant, og i tillegg når du kan på en måte støtte deg på andre, enten i klassekammeratene og lærerne, så blir det liksom en forståelse som dannes med deg, sant, at nå vet du at du har en far eller mor med demens, nå vet de at han eller hun har en sykdom, sant, og at det er ikke lett for deg, sant, og de begynner å forstå mye mer, sant, på hvorfor, for eksempel hvis du er lei deg en dag, så spør de, sant? Og du kan ærlig svare nøyaktig hvorfor, sant? Og jo mer forståelse de har, sant, jo mye mer alvorlig tar det, føler jeg, sant? Jeg tok jo det heller ikke så alvorlig, for jeg hadde jo ikke noen forståelse rundt sykdommen, sant? Men det var jo mer jeg lærte meg om den også, sant? Når jeg begynte å gå på kurs, ja, sant, så ble det mye lettere, for jeg visste hvorfor. Jeg visste at en av de viktigste tingene som jeg lærte, for eksempel, sånn, jeg visste at da er det faktisk en sykdom inne i bildet. Mm. Det er ikke min far sin feil, for eksempel, at han oppfører seg sånn. Det er ikke min feil heller, sant? Mm. Men sånn, skille på sykdommen. Ja, du kan faktisk det, sant? Mm. Og du kan faktisk gi den som en begrunnelse, sant? At, det er derfor da vet det er sånn. De at, ja, det er derfor det er sånn. Og nå bor jo pappa din på omsorgsbolig, og hvordan er relasjonen din til han og til sykdommen nå da? Ja, til sykdommen og min far nå, det er egentlig ganske greit, hvis jeg er helt ærlig på det. Så ikke det noe problemer med det egentlig. Nå kan vi besøke han, han er alltid i godt humør, han snakker alltid, han er aldri stille egentlig, han forteller om alt. Og alle holdt det på å si, sant? Vi har det godt da, og vi kan endelig dra derfra, sant? Med god samvittighet, sant? Fordi vi vet at han har det bra, han blir tatt vare på, og så videre, sant? Når jeg ikke visste om at han faktisk hadde en sykdom, sant? Så trodde jeg jo at han alltid var i dårlig humør, og det var derfor han oppførte seg sånn, sant? Men nå er det mye bedre sammenlignet med før i hvert fall. Det er jo fortsatt endringer hele tiden, sant? Men det er mye, det har vært mye lettere å komme seg gjennom det da, når du bare på en måte aksepterer det. Jeg har jo følt at når jeg holdt det tilbake også, så har jo det på en måte vært at jeg selv ikke vil akseptere situasjonen, sant? Men når du allerede har akseptert det, sant, så får du mye mer handlingsalternativer, sant? Hva du kan gjøre, hvem du kan prate om det med, sant? Ikke minst, sant? Hvem du kan forholde deg til. Å akseptere det å ha en forelder med demens er ikke nødvendigvis lett. For mange er en del av denne prosessen å få hjelp av å snakke med helsepersonell, foreldre eller andre rundt. Vi er alle forskjellige i hvordan vi uttrykker følelser, og om vi ønsker å snakke om det som er vanskelig. Dette er det viktig at helsepersonell, foreldre og andre rundt husker på.
Kjetil forteller at han som yngre ikke alltid ønsket å snakke med andre om problemene og følelsene rundt pappans situasjon, fordi han trodde slike samtaler ville føre til at problemene bare ble større og mer virkelige. Han forsøkte i stedet å dekke over det som var vanskelig og rette tankene sine mot andre ting. Nå har han imidlertid innsett at det å snakke med andre ikke handler om å løse problemene rundt sykdommen, men heller kan hjelpe med å akseptere situasjonen og lære å leve med det som har skjedd. Derfor er hans råd at helsepersonell og foreldre ikke bare legger vekt på at det er viktig å snakke med noen om det som er vanskelig, men også bør forklare hvorfor slike samtaler er nyttige. Kjetil beskriver også hvordan det kan være å vokse opp på et lite sted hvor de fleste kjenner hverandre og ryktene spres fort. Det å både gå med en egen bekymring for hva som kan være galt med pappa, og samtidig oppleve at de som egentlig skal være vennene dine, begynner å plage deg fordi pappaen din oppfører seg annerledes enn andre foreldre, må være utrolig vanskelig og sårt. Det er ikke vanskelig å forstå hvorfor disse erfaringene førte til at Kjetil valgte en skole langt vekk og ville starte litt på nytt. Samtidig er det trist å høre at han ikke turte å stole på de nye vennene som han fikk på denne skolen, og derfor ikke fortalte om pappaen sin. Som Kjetil selv forteller, som oftest møter man jo en god respons hos andre når man forteller om ting som er vanskelig. Det er selvfølgelig et viktig poeng i hans historie, og at det tok lang tid før pappaen fikk en diagnose, og at han lenge ikke visste hva han skulle si til vennene sine, fordi han selv ikke visste hvorfor pappaen oppførte seg som han gjorde. Kjetils historie er et godt eksempel på hvorfor det er så viktig å få en diagnose og en forklaring på de endringene han opplever, både for personen som er syk og for de pårørende. Og Kjetil gikk jo fra å være en som ikke snakket om pappaen sin i det hele tatt, til en som fortalte det til hele Norge. Det er godt å høre at når Kjetil endelig fortalte om faren sin, så fikk han god respons og støtte fra vennene sine. I neste episode av podcasten «Tid til å være ung» skal jeg snakke med Victoria, som var 10 år da pappaen hennes begynte å endre seg, og 13 da han fikk diagnosen Alzheimer. Han som var tidligere sjefselektriker på cruisebåt, han trodde at han var tilbake der. Alle de ansatte på sykehjemmet, det var hans kollegaer. Så han snakket gjerne engelsk med sine kollegaer. Og så hadde sykehjemmet også runde vinduer, noe de gjerne har på et cruiseskip. Så han var i arbeid dagen lang. Han, når vi var på besøk på ettermiddagen, da hadde han hatt en full arbeidsdag og vært i sikringsskapet, som egentlig vil si at han demonterte barbermaskinen sin. Trenger du å snakke med noen etter å ha hørt på denne episoden? Ta kontakt med helsesykepleier på skolen, demenskoordinator, fastlegen eller annet helsepersonell rundt deg. Du kan også ringe Mental Helses hjelpetelefon på 116 123. Hvis det haster å snakke med noen, kan du ringe alarmtelefonen for barn og unge på 116 111. Har du selv en forelder med demens og ønsker å snakke med en i samme situasjon, kan du ta kontakt med Nasjonalforeningen for folkehelsens unge likepersoner. Har du spørsmål om demens, kan du ringe demenslinjen på 23 12 0040. Aldring og helse har landsdekkende tilbud for barn og unge som har en forelder med demens. Les mer om disse og få annen informasjon om demens på tidtilvareung.no. Denne podcasten er laget av Nasjonal kompetansetjeneste for aldring og helse. Jeg heter Celine Haaland Johansen. Ansvarlig produsent er Martin Lundsvold. Fagkonsulent er Tale Kinne Rundqvist. Teknisk produksjon er gjort av Headspin. Musikken er produsert av Syncpoint. Podcasten er laget i samarbeid med Nasjonalforeningen for folkehelsen på oppdrag fra Helsedirektoratet som en del av pårørendetiltakene i regjeringens demensplan. Takk for at du hørte på.